alla välkomna hit. Ta lite om kost. Syns det är en viktig sak att få med sig. Det är bra att det är många föräldrar här också. Det är så många av oss övriga som fixar maten hemma än då. Men jag vet ett par som jag tänker på det. Även har sagt det i alla fall. Det är så. Men jag tror det är viktigt att få med sig då. Så att inte bara gå på fotbollsbanan för att umgås på det. Det är Andreas som kommer ta ansvar för det här. Kommer att ta max en timme. Men ta gärna av dig jacka och luvor och sånt. Det är ganska varmt just att sitta. Så bra att det är så pass många här då. Mitt namn är André. Finns det flera av dere? Jobbet med trekkutlaget i fjor som fysioterapeut och har i år fått också stilling ned mot U14 och U16. Så det kommer till att bli uppföljning också på dere. Och det är ju sånt att för de yngste så är det gärna fint när du blir skadad om föräldrarna är med, hvis de ska till mig. Men det är likväl så att alla skador de rapporteras till tränarna eller U16 så rapporteras det till Steve och så sender Steve det till mig. Och så efter det så kommer det fortlöpande avtal från mig och spelare med föresatt. Bra, det jeg skal snakke om i dag er om ernæring, kosthold, litt om skadeforbygging, også relatert til litt kosthold. Og så skal jeg snakke om akuttskadebehandling, litt sånn raskt. Nå er det jo gjerne på U14-U16 så er det jo trenere og lagledere som ofte står for akuttskadebehandlinga der. Men også foreldrene som er ivrige på sidelinja har gjerne noe å si og en rolle når spillerne kommer hjem, ikke minst. Dere må bare stille spørsmål underveis, det er bra. Så må jeg bare si at det her er verdens beste fotballag. Så hvis det er noen som mener noe annet, så... Ja. Terje din stemmer den gjelder ikke. Elites på Terje, så det ikke så mye kommer. Ok. Ok, kosthold da. Hvorfor er det viktig? Mange av dere lager ikke maten selv. Jeg hadde samme foredrag med U19, det er veldig mange godt på hybel. Så dere legger jo mye av sjelen deres i foreldrene sine hender. Så desto bedre er det at det er mange foreldre som er her. Kosthold, det er kjempeviktig i forhold til å være opplagt og ha nok energi. Ikke bare i forhold til trening, men også i forhold til skole. Du kan trene mer, og du kan trene med bedre kvalitet når du først trener. Vi snakker masse om på U19 nå, at alle kan nesten trene 18-20 timer i uka. Men ingen klarer, eller de færreste klarer å trene 18-20 timer med kvalitet. Og for å ha kvalitet på treningene, så må du være i energibalanse. Og så må du ha fokus. Og har du ikke nok energi, så er du ikke i energibalanse. I tillegg så reduserer du risikoen for skader og sykdom. Det er masse studier som understøtter. De beste fotballspillerne i verden, de er bedre enn de nest beste, også når det gjelder kosthold. Og de er veldig dedikert til det, og lærer seg det. Det er ikke mye brus på Cristiano Ronaldo, tror jeg. Men brus er lov på lørdager. Sant, Jonny? Brus er lov på lørdager. Ok, så kan jeg snakke om mat. Det er kroppens drivstoff. Det er det vi trenger for å yte på fotballbanen og på skolen. Mat, det er viktige næringsstoffer. Alle har vel hørt om de tre her. Karbohydrater, protein, fett. Jeg skal ikke gå inn på hva det ulike betyr og så videre, fordi det har ikke så mye å si for dere. Jeg skal bare komme med anbefalinger i forhold til hva dere skal spise og når dere skal spise det. Så
Så det blir ikke noe detaljert beskrivelse av hvert enkelt næringsstoff. Og ved trening, dere som trener såpass mye som dere gjør, 5 dager i uka, 6 dager i uka, 7 dager i uka, eller 7 økter i uka, så det desto større behov for å få i seg nok næring. Folk på deres alder, fra 13, 14, 15, 16 år, kan nesten ikke få i seg nok næring. Dere som trener så mye. Men så det prat om hva som bra næring og ikke bra næring. Dere skal aldri tenke dere at dere ikke skal spise en brødskive. Dere må spise nesten det dere kan, fordi dere trener så mye. Ok, hva bør man spise da før trening? Hovedmåltidet, og det her vanskelig, bør helst være 2-3 timer før trening. På morgenen, for de som går, vi har noen, ikke så mange her, men som går på fotballgymnas etter hvert, så det nesten umulig. Da skal man sove opp når klokka er. Hvis man starter på skolen klokka 8, eller har trening klokka 8, så skal man opp og spise klokka 5. Det tror jeg ikke det så veldig mange som gjør. Og det som, men det her snakket mer om et hovedmåltid. Og før kamper, så bør dere spise 2-3 timer før kamp. Og da snakker jeg om et større måltid, altså en middag. Hvis dere skal spise yoghurt eller små sånne ting, så kan dere gjøre det tettere inn mot kampstart. Men større måltider, det bør dere ikke spise mindre enn 2 timer inntil kampstart. Og det skal være hovedsakelig karbohydrater og proteiner. Karbohydrater, det ris, pasta, poteter, altså den type ting, mens proteiner jo da kjøtt, fisk og den type ting. Som jeg skriver her, et mindre måltid kan dere få i dere en halv til en time før trening, og det kan være yoghurt, havregryn, og komme litt tilbake til de tingene etter hvert. Her står det eksempler på hva man kan få i seg. Før 2-3 timer før trening eller konkurranse, så står det her omblanding med lett melk og frukt, havregrøt, grove brødskiver. Her kunne det også stått kylling med pasta, kylling med ris og salat, den type ting. Fisk også veldig bra. Her det mer eksempler på hva man skal spise en time før trening. Det dere ikke skal spise før trening, det og jeg ser mange av dere kommer med det, dere kommer med sånne boller, eller dere kommer med sånne, hva heter det, sånne som hvor det sånn pizzafyll i og alt sånt, og det fungerer ikke. Da går blodsukkeret deres rett opp, og så går det rett ned. Når dere har spist det en halvtime før treninga, så dere på det nivået der når treninga starter. Så dere må ikke spise boller og sånn der som har masse sukker i seg og veldig, veldig lite næring. Loff for eksempel er også veldig lite næring i det. Det holder ikke en helt på det. Dette har vi snakket med om på U19 også, men vi kommer allikevel med de bollene. Så det må dere holde dere unna. Etter trening så skal dere helst få i dere noe innen 30 minutter, et lite måltid. Beste for eksempel en sjokolademelk og en banan. Det kan være et drikke med banan, men det må være et eller annet som dere får i dere. Både fordi at da kroppen mest mottagelig for å ta til seg næring, men også i forhold til restitusjon. Hvis man trener hver dag, så jo det ganske aktuelt, men det enda mer aktuelt hvis man skal trene 2 ganger om dagen. Men det ikke så aktuelt for mange av dere. Det noen av dere som trener 2 ganger om dagen? Ikke organisert i hvert fall. Det ikke det, Thomas? Nei. Men hvis dere har egen trening, som dere helst bør ha, noe av, så det viktig. Her litt eksemplene på hva man bør få i seg etter trening. Som jeg nevnte, sjokolademelk og banan er veldig fint.
yoghurt, god morgenyoghurt, brødskiver med proteinrikt pålegg. Altså proteinrikt pålegg, det egg, det makrell I tomat, det skinke, ost. Det fint. Der står det smoothies, det skal være smoothies. Bananer, tørket frukt, fruktsalat, muslibarer, også eventuelt sportsdrikk. Det noen spørsmål til ernæringsbiten? Det ikke så fryktelig mye mer jeg skal snakke om I forhold til ernæring. Hvem det som spiser brødskiver til lunsj på skolen? Rekke opp hånda. Ja. Det beste å spise til lunsj, det middagsrester fra dagen før. Alle på U19, de skal sørge for å lage seg, de som bor alene, de lager dobbelt porsjon med middag dagen før, så de har med seg rester av middag til lunsj dagen etter. Ja. Det bare at du ikke lov å ha det, du får det. Nei, ikke sant. Og da det problematisk. Men gjelder det alle skoler? Det blir bare tull. Ja. Hvilken skole det? Bryn? Ja, det Det er ikke Nei. Jeg synes det forferdelig da, hvis det ikke lov. Men det skulle jeg kanskje kunne I kvartingsdagen, så det ikke noe. Men det jo nesten det man liker å ta, det bedre bruker. Ja. Nei, det ikke. Men I hvert fall, jeg vil anbefale på de skolene hvor det lov, så vil jeg anbefale det. Å ta med middagsrester fra dagen før. Fordi det en helt annen næringsinnhold I det enn to brødskiver med mayonnaise og salami eller ost og skinke. Har du noen eksempler? På middagsrester? Nei, altså, det nesten uansett så det bedre enn brødskiver. Selv om vi kalorier, Ja. Uansett, så lenge man setter det I kjøleskapet. Selvfølgelig suppe og sånne type ting vil jeg jo ikke anbefale. Men alt av... Altså... Ja, ikke sant? Altså, pasta, kylling, fisk, kjøttdeig, altså kjøtt, altså... Sånn som pizza jo selvfølgelig ikke nødvendigvis noe grandiosa, da. Og suppe og sånne type ting, men alt annet bedre. Pasta med kylling og den type ting mye bedre enn brødskiver. Det noen spørsmål til det? Ja. Sportsdrikk. Ja. Sportsdrikk. Hva bra sportsdrikk, og hva bare tull? Ja. Også når det gjelder sportsdrikk, så Med mindre, man sier jo det at man skal erstatte 150% av det væsketapet man har. Mens væsketap, det så utrolig individuelt I forhold til eksterne faktorer, som vær da, hvis det varm. Så, jeg mener at sportsdrikk til en viss grad nesten, det mange, mange andre ting som viktigere enn sportsdrikk, som man burde ta tak I. Sportsdrikk kanskje det minst viktige å ta tak I. Hvis man spiller turneringer på sommeren og det varmt, eller spiller kamper og det varmt, så vil jeg anbefale det under og etter, men det vist med forskning at inntak av sportsdrikk før kamper ikke har noen effekt. Så det bør man ta under eller etter kampen. Sånn som hvis man på turnering I Trondheim, eller man på Hamar eller noe sånt, så det viktig, men ikke ellers. Da det bare et salgsobjekt. Greit. Bra, noen flere spørsmål? Nei. For da går vi litt videre. Akutt skadebehandling. Hvor mange her tråkket over? Opp med hånda høyt. Hva gjorde dere når dere tråkket over? Hva gjorde du når du tråkket over? Ja, bra. Hvor lenge hadde du på det? Nei.
Men det er bra. Min drøm hvis vi, det tror jeg vi får opp til I år, det at alle skal få en sånn her enn meg, alle spillere på 14 og 16 skal få sånn den. Det her det desidert viktigste dere har I Bergen. Det faktisk viktigere, nesten viktigere enn leggskinn. Det kompresjonsmontasje. Isposer, det bare tull. Isposer bare smertedempende. Det gjør ikke noe med selve skaden. Så det her det desidert viktigste. Hvis man tråkker over, hvis man får en strekk, hvis man får en lårhøne, så det her som skal på. Det det viktigste dere har. Det skal på med en gang. Selvfølgelig, hvis det en lårhøne, og man klarer å spille videre, så kan man spille videre. Men da skal man ha det på etter kampen. Så det her det viktigste. Og det, hvis det en ordentlig smell, så skal den her være på I 48 timer. Og det kan redusere skadeomfanget med 4 uker. 4 uker det en måned. På et ankeloverslag så kan det reduseres med 4 uker. Det ganske mye altså. I forhold til tatt tid med fotballaktivitet. Så vi kommer nok til å arrangere så at hver av dere får en sånn her enn som dere har I veggen. Og den skal være der hele tiden, og den kan brukes flere ganger. Da det, før så heter det jo polis da. Nei, før så heter det Rice, og så heter det Price, og nå heter det Police. Det skal vi snakke litt om. Skadeforebygging skal vi snakke litt om. Hva vi har innført nå på U14 og U16. Og så ser vi. Når det gjelder akuttskadebehandling så det tre faser. Det fase 1 som da akutt selve kompresjonen og isen av den type tingen. Og så det at man skal I aktivitet igjen. Men da det gjerne jeg som følger opp, eller en trener. Og så det fase 3, hvor dere skal tilbake og spille fotball. Så spørste hva målet? Og målet å få spilleren tilbake I spill så fort som mulig. Så dere kan spille fotball og utvikle dere videre. P, det står for protection. OL, det står for optimal loading I is. Kompresjon, som det sen, det det viktigste, altså E elevation. Og så ser dere her, det skal vare 48-72 timer. Jeg går alltid ut fra 48. De fleste har det på I 30 minutter. Og det hjelper ikke. Da kan dere like så gjerne nesten la vei. Og hvorfor skal vi gjøre alt dette da? Det fordi at vi vil begrense blødninga. Dette trenger ikke dere egentlig å vite. Men dere kan få råd til å høre det. Det å begrense blødninga. For at det blødninga av hevelsen som gjør at det tar tid å bli bra igjen. Særlig ved et ankeloverstrokk. Og de som går med et ankeloverstrokk og ikke bruker kompresjon og går på en litt sånn halvhoven ankel hele tiden. Dere kan tenke dere en ballong som sånn her. Og så ligger det leddbånd på hver sin side av ballongen. Hvis en ankel hele tiden går rundt og sånn småhoven, så tilheles leddbånda I den posisjonen her. Mens leddbånda skal egentlig være I den posisjonen her, ikke sant? Her det mye større avstand rundt enn det her. Det derfor folk som har tråkket over, stort sett nesten alltid sliter med å overtråkke igjen og igjen og igjen. Og dere alt for unge til å begynne å slite med å overtråkke I den alderen dere nå. Så dere må gjøre det ordentlig. Ja. Her det P. Hvis det eventuelt blir aktuelt med krykker, så får dere det av meg. Men det som gjelder, hvis man, særlig hvis man tråkker over, det her viktig da, at man skal tråkke minst mulig på foten. For hvis du tråkker på foten når du har tråkket over, så bare provoserer du blødningen enda mer. Men igjen, det her hvis det et kraftig overtråkk, hvis det et lite overtråkk, så det ikke noe problem, men da skal dere likevel legge på kompresjon. Yes. Og så det før, så var jo R-en, den bytta ut med OL, R, det stod for rest, at man bare skulle hvile og være I ro, og det helt borte. Nå så det sånn at man skal gjøre, man kan alltid gjøre noe. Det derfor man skal møte på trening selv om man skadet, fordi man kan alltid gjøre noe. Dere skadet I beina, så kan dere gjøre masse trening på overkroppen, ute på feltet. André, ja. Spørsmål derfra. Ja. Så bra. Men
dere til det. Det helt riktig. Det var bra at du vinte meg på det. Så hvis dere knekker beina, men det gjør jo ingen av dere, fordi dere skal bli så himla gode på skadeforebygging. At de har ikke sjans til å knekke beina på dere. Ok, og det også en litt sånn ting som jeg tenkte å ta opp i forhold til forsikringer. Så det jo, det lagsforsikringer, det ikke det Thomas, eller? Per lag? Ja. Og hvis det eventuelt blir en forsikringssak ut av det, så det sånn at jeg kan rapportere inn det. Dere kan også rapportere inn det, men alle spillerne i Vålerenga forsikret. Med en lagsforsikring. Men det mulig å kjøpe sånn utvidet forsikring. Og det koster litt mer. Men da det noe sånn at uansett da, så har man tilgang på behandling opp til kr 6000. Mens hvis man har bare en vanlig lagsforsikring, så betaler man en egenandel på jeg tror det 1000 kroner, og så får man dekka noe, men belastningsskader for eksempel, det blir ikke dekket av den biten. Men hvis man får et akutt armbrudd eller benbrudd, eller man får et overtrokk eller noe sånt, så det egenandel på 1000 kroner, så kan man få MR gratis og sånne type ting. Men belastningsskader, det blir ikke dekket av den forsikringen. Men hvis det noen som har spørsmål i forhold til de tingene der, så kan dere bare komme til meg etterpå. Så kan vi diskutere det. Yes. Is, ja. Som jeg sa i sted, så is egentlig bare oppskrytt. Is bare smertedempende. Det står her at det kan redusere hevelse, men det har jeg endret mening fra siden jeg hadde det her sist. Fordi det går ikke dypt nok inn. Isen overfladisk. Men det ikke, vi bruker alltid is, men isen bare for smertedempende effekt. Den vil ikke gjøre at hevelsen mindre. Så kompresjon det viktigste. Det kommer her. Ja. Den nederste der, det kjempeviktig. Og her det noe med det å ta ansvar selv også, for å få på de tingene her. Det bedre å gjøre det for mye enn å gjøre det for lite. Det bedre å gjøre det for lenge enn å gjøre det for kort. Det ikke noen skade å ha på kompresjon for lenge. Så skal vi snakke litt om det etterpå i forhold til når dere skal fortsette å eventuelt ta på kompresjon når dere starter å spille fotball igjen. Dette ikke så fordømmer av det riktig, men hvis dere har fått en skade og dere kommer hjem, skal legge dere på sofaen, så det lurt å legge benet høyt. Ikke sitte med det ned sånn som jeg gjør nå, fordi da går alt blodet bare ned i føttene mine, og da blir hevelsen større. Da, så få benet opp hvis dere skader dere. Bra. Ja. Bare fortell litt om hvor hardt den skal sitte på. Kompresjonen? Ja. Ja. Kompresjonen, de første gangen dere gjør det, når dere gjør det med is. Hvis dere ikke har is, så er kompresjonen det viktigste. Men første gangen skal man ha det på i 20, tror jeg det så bra. Ja, 20 minutter. Den første gangen. Og da når dere har det på, ser dere hvis jeg får låne et bein her, eller? Da kan jeg låne deg, og så setter du det alle der. Så tar du deg skoene. Så bare tar du benet og leder den opp sånn her. Så kan jeg vise deg. Så første gangen man legger det på, så hvis vi lader ut den dasseren her, det isen der faktisk. Så legger man alltid. Nå tar vi et ankerovertrokk, da det samme, det en lårhøren eller hva det er. Ankerovertrokk, så legger man alltid en sånn her, innerst først. Og da, første gang man legger det på, så kan man dra til ganske hardt. Mens hvis da de begynner å bli blå etter 5 minutter, så har jeg gjort det litt for hardt. Ikke sant? Men første gangen, så kan dere dra på litt. Og hva er litt? Jo, det er passe. Sånn, da har vi liksom dekket ankeren og skadeområdet, så legger vi på isen over det området, og så fortsetter vi samme igjen. Så legger vi den på rundt sånn her. Rundt sånn. Så første gangen 50% hardere enn hva dere gjør andre gangen. For når isen har vært på 20 minutter,
Og det her kan dere dusje med også, ikke sant? Det bare bra at kompresjonsbandasjen blir våt, fordi da blir den kald, og så kan den gi smertedemping også. Men etter at man da, ok, nå sier vi at du har vært i dusjen, og du har dusjet med det her på, og det fint. Ok, så tar vi av isen, og så da løsner jeg litt på bandasjen, og så bare legger jeg den forsiktig på. Du må legge foten din opp sånn, så vi ser. Du er myk, du har ikke det? Takk så vær. Sånn. Og da trenger man ikke å legge den noe hardt. Da bare legger man den på. Fordi det vi vil unngå da, er at det blir mer hevelse enn hva det på en måte normalt er noe. Og da trenger man ikke å stramme mer enn hva foten egentlig har i bredde. Sant? Skjønte dere det? Ja. Så første gangen kan man stramme 50% mer enn når man legger den på, tar av isen og så legger den på vanlig. Og så gir jo dere som spiller også feedback hvis det for hardt, men første gangen så kan man nesten ikke gjøre det for hardt, det bare hvis tærne begynner å bli blåe. Men det ikke noe farlig det heller, men det jo litt ubehagelig. Takk skal du ha. Har du noen spørsmål til den biten der? Det veldig enkelt, men det bare det å gjøre det. Husk å gjøre det. Det har utrolig mye å si. For det så, det krever så lite å gjøre det også. Ja, da tok vi den der. Den der unngår vi. Og så er det noe man skal tilbake og spille da. Eller tilbake og trene seg opp igjen. Ikke spille ennå, men tilbake og trene seg opp igjen. Så er det, som sagt, ikke lovlig å fortsette med det her når man starter å aktivisere seg igjen. Så man kan gjerne fortsette å bruke kompresjon etter at man har vært i aktivitet for å unngå at det hovner opp etterpå. Og så er det også mulig å spille med kompresjonen på. Men ved for eksempel et ankeloverdrag så er det mer aktuelt å teipe det da. Teiping det går vi ikke gjennom i dag, fordi det husker man ikke egentlig uansett, men det er en side som heter skadefri.no eller klokaskade.no, og der finner man hvordan man teiper en anker. Beste er om spillerne, eller om dere spillerne, eller lærer dere det selv. De som har tråkket over, de kan som oftest, og hvis dere ikke kan det selv, så kan dere spørre en på laget, og man kan vise dere. Ellers så kan dere banke på døra mi, så kan jeg vise dere. Jeg har kontor. Nå skal jeg forklare da. Der nede. Korridoren. Ved treningsgarderoben, motsatt av treningsgarderoben, der er jeg i rom. Garderob 11 er jo treningsgarderoben, så det er motsatt side. Ja, så da er det på motsatt side av garderobe 11. Ja, her nede. Men dere må ikke banke på døra mi hele tiden, for da blir jeg forbanna. Greit. Så det er ikke ulovlig å fortsette å legge på kompresjon eller spille med kompresjon når man kommer tilbake. Og så må man se til hvordan reagerer det eventuelt hvis man ikke har kompresjon etterpå. Så hevelse og smerte er en viss indikator i forhold til aktivitetsnivå. Spiller man i tippeliga så bryr man seg nesten ikke om det er i det hele tatt. Men når man er ung, sånn som dere, så er det utrolig viktig. Yes. Sykling er kjempebra. Nå har ikke dere noe tilgang til treningssenteret her. Men dere har jo, de fleste av dere har en sykkel som dere kan bruke. Så hvis dere er skadet, så er det veldig fint å sykle til trening, eller sykle ellers. Fordi det er lite belastning. Så hvis dere ikke kan jogge, så kan dere sykle. Hvis jogging er vondt, for eksempel, så kan dere sykle. Sykling er veldig bra. I forhold til et overtråkk så sier man det at hvis man trener balanse 10 minutter, 5 dager i uka i 10 uker, altså 2,5 måneder, så er man helt bra. Men det gjelder jo et ganske kraftig overtråkk. Hvis man har en litt mindre overtråkk, så er det ikke nødvendig å gjøre det i 10 uker, da kan man 5 uker holde. Men hvis man får et kraftig overtråkk, så er det så tar det 10 uker. Men det vil ikke si at dere ikke kan spille fotball på 10 uker, men det er det at det tar 10 uker å få det bra igjen. Helt bra igjen. For det er med en gang sånn at leddbånd det tildeler dårligere enn muskulatur, fordi muskulatur har mye mer blodsirkulasjon enn leddbånd har.
Så det, en ankel blir ikke bra av seg selv. Det kjempeenkelt å trene balanse. Da bare gjør du når du står og pusser tennene om morgenen, og når du pusser tennene på kvelden, så har du nesten dekket de 10 minutterne der. Det ikke noe problem. Eller når du ser på Dagsnytt. Det jo mange her som gjør det, tenker jeg. Det her trenger, det her blir litt sånn som jeg kommer til å stå for, eller ulike trenere, Steve, David, kommer dere også til å stå for det her. Men det som bra nå i år, kontra hva det var i fjor, at man hele tiden, jeg også hele tiden inne i bildet og kan styre når dere skal tilbake til kamp og trening. Og de kan rådføre seg med meg. Vi skal bare ta litt sånn rast i forhold til totalbelastning på dere. Det som hvor mye sover dere om natta? Hvem det her som sover mer enn 6 timer om natta? Hvor mange det her som sover mer enn 7 timer om natta? Hvem det som sover mer enn 10 timer om natta? En? Hvem det som sover mer enn 8 timer om natta da? Jeg mener egentlig ukedagene mest da. Men altså, det viktig å sove mye på helg også. Men 10 timer, det synes jeg viktig ut. Nei, det ikke det at det ulovlig, altså, men det litt, det jo... Da tror jeg det åpner ganske sent. Ok, men det faktisk noe av den nyeste studien som publisert på søvn, som viser at de som sover mindre enn 8 timer per natt, de har, hva var det? 1,8% ganger større sannsynlighet for å bli skadet enn de som sover over 8 timer. Så søvn kjempeviktig. Og i forhold til dere, ikke sant? Mye kamper, trening, du er småsjuk, du går på skolen, og så får du lite søvn. Så får du nedsatt immunforsvar, og så er det større risiko både for å bli skadet og syk. Så søvn kjempeviktig. Ikke sitt på PC-en, det vil an på natt. Og så er det litt viktig, det her, selv om dere ganske unge, så er det litt viktig at det er dere som kjenner kroppene deres best. Og det er viktig at dere også tar litt ansvar i forhold til det. Så må dere bare komme innom meg for en prat hvis dere føler dere slitne. Men gi beskjed til trenerne, også hvis dere føler at okay, nå jeg sliten, nå det masse. Og så tar man det videre derfra. Men det viktigste jo selvfølgelig å få spille fotball. Bare litt om restitusjon. Man har to former for restitusjon. Det aktiv eller passiv. Passiv, det jo å slappe av, ligge på sofaen, ikke gjøre noe. Mens aktiv restitusjon, det å være i aktivitet. Jogge, sykle, gå, også svømme, og så videre. Nå det litt sånn i forhold til retningslinjer etter kamper, det skal vi, det har vi ikke diskutert helt innad i trenertiden og sånn enda, men det kommer vi til å diskutere hvordan vi skal gjøre det. Også med det med dagen etter kamp. Men for eksempel hvis dere spiller på en lørdag da, og så har dere treningsfri på en søndag, så kan det være veldig lurt å komme seg ut og jogge rolig 20-30 minutter. Det vel så bra som det å sitte rolig. Lite forskning på det området her, men nesten alle seriøse idrettsutøvere, de driver med aktiv restitusjon. Hvis man ser på håndball-VM, så ser man alltid når de håndballjentene blir intervjuet i etterkant av kampene, så driver de junker ned bak i banen der. Det gjør de alltid. Samme Tour de France, de syklister der, de sitter og sykler en time etter at de har gjort det. Det ikke det jeg mener at vi skal gjøre det, men vi kan lære noe av det. Yes. Det vi har innført nå på U14 og U16. Det blir Stig som blir mest ansvarlig for det på U16. Jeg har vært på U14 og vist dere en økt. Det at vi skal innføre noe som heter FIFA 11+.
som er et skadeforebyggingsprogram som har vist seg å redusere de vanligste fotballskadene med 50% hvis man gjør det 3 ganger I uka eller mer. Det er et oppvarmingsprogram som tar 15-20 minutter, men det ikke oppvarming, det skadeforebygging. Og det å gjøre 18-20 minutter 3 ganger I uka for å redusere skadene med 50%, det det verdt av. Det det ingen tvil om. 2 ganger I uka. Jeg tok ja, ta 3. Ja. Og da det vist det, blant annet alvorlige kneskader, ved at man har fokus på knær over tær. Det en del U14 som her, det ikke det? Dere lærte det. Knær over tær, det viktig. Kjempeviktig. For å unngå skader. Så det ligger jo da på den... Det kan gjerne dere foreldrene gå inn og se på også. Det en kjempefin side hvor man får masse nyttig info om alt av skader og så videre. Man kan klikke seg inn på de ulike idrettene. På fotball så kommer det opp masse info. Som også dere, hvis dere har en sønn som skadet, så det bare å gå inn der. Jeg tror ikke det var så mye mer, altså. Det noen spørsmål, eller? Det sånn halve... Det så god luft her også, ikke det? Litt dårlig luft her. Ingen spørsmål, altså. Ikke fra treneren engang. Terje har ikke brukt noen spørsmål, da. Ikke alt klart. Som sagt, så... Ja, nå har jeg tatt ut det viktigste og det mest matnyttige forhold til ernæring og sånn. Det kunne gått dypere I det, men vi hadde en ernæringsfysiolog på 19, og det ble for dyrt, rett og slett. Og man trenger ikke å vite alt om makro, mikro og den type ting. Bare hva dere bør spise før trening, etter trening, og gjerne I løpet av dagen ellers. Ikke sant? Så dere har et bevisst forhold til det. Ja, du har snakket om antall måltider. Ja. Igjen veldig individuelt, ikke noe fastsatt, og det kommer an på hvor mye man trener. Men jeg mener at man burde ha, si 4 basemåltider da. Man burde ha frokost, lunsj, middag og kveldsmat. Og så kan man gjerne ha 2, hvis man trener, og det gjør jo de fleste her, så kan man ha 2 mellommåltider. Så si 6 måltider da. Som en mal I hvert fall. Men frokost, det noen her som ikke spiser frokost? De tør ikke å rette opp om det. Men det kjempeviktig. Frokost kjempeviktig. Havregryn fantastisk til frokost. Det kjempebra. Bare jeg kan si at jeg har vært gjennom den der klokka skade og sett på den. Og det bør alle stellerne og foreldrene gå inn og se, altså. Det bør være obligatorisk å gå inn. Det utrolig bra. Ja. Norsk Senter for Idrettsskadeforskning som driver den siden der har blitt kåret til en av de beste topp 5 skadeforebyggende eller idrettsskadesentrene I verden. De gjør kjempe mye bra arbeid. Så det bare å gå inn og se. Det vel så lærerlig for foreldre som for dere selv. Absolutt. Noe annet? Bare for å gjøre det. André her tisdag, torsdag, fredag, fra klokken... 3:30 3:30 Ja. Hvis det skjer noe som må gå via tränaren I laget så bokar man en tid. Ja. Och som regel så går det på relativt korta. Ja. Så kan det alltid, så det alltid prioritet på den nästa första hand. Ja. Men som regel så går det på en tid åtminstone den veckan. Ja, ja, men innan en vecka. Absolut. Det gör det. Så att det är viktigt. Mm. Så vi tar den prestationen, hvis vi kunde lägga ut den. De har ju lagsidor, hvis vi kunde bara lägga ut på dem. Kan vi få det också, och få den nästa den. Det är kan bra. Jag får väl ganska bra betalt för det. Ja, ja. Men, andra spørsmål. Det ikke så vanskelig å gjøre det. Hvis jeg kommer og spør dere I sommer, husker dere at det da? Hva det viktigste man gjør med akutskadebehandlinga? Hva sa dere? Kompresjon, ja. Det det viktigste. Desidert viktigste. Greit! I
Hvis det ikke er noe mer spørsmål, innan vi går, så må vi bare en logistikk-sak. For at cirka 50% av stolen har skrevet ned rommet bakom her. Så de fyra första raderna, det vill säga här, ni som sitter här, ni sätter upp stolarna på de här bordena. Det är bak, de har fem. Sätter in stolarna i rummet. Så tackar jag för visat intresse.